Halleluja. Da bare ber vi en frelsesbønn nå. Kjære Jesus, jeg en synder. Kan du tilgi meg alle mine synder, Jesus? Og vask meg ren med ditt blod, Jesus. Takk deg, Jesus, for at du døde for meg. Og at du stod opp igjen fra de døde. For å se inn i mitt hjerte, Jesus. Og så forandre mitt liv helt. Hellig ånd, flytt inn i mitt hjerte. Og led meg nærmere Jesus. Takk, himmelske far. For da jeg frelst. Amen. Amen. Når du blir tillit av dine synder.